Hei og velkommen til episode 7 i serien om å strikke sokker. I denne episoden så har jeg tenkt å vise hvordan jeg strikker en forsterket hæl til forskjell fra den hælen som er strikket i glattstrikk og som jeg har vist før. Så ser man at denne her har et litt annet uttrykk. Det ser nesten ut som det er riller. Og en kan se her at her er det noen masker som er store og noen som er veldig små. Og den hælen her, den er litt fastere i fisken, blir holdt litt bedre sammen og framstår som litt tjukkere enn en hæl i glattstrikk. Og nå skal jeg vise på denne sokken hvordan jeg strikker. Da har jeg funnet garnet som jeg skal bruke når jeg strikker her. For jeg bruker en annen farge på vrangbord, hæl og tå enn hva jeg bruker på selve sokken. Bruker en av disse fargene her, så fortsetter den å lage hæl med den. Her har jeg begynnelsen på omgangen. Og jeg har en stolpe i hver side av sokken. Og da begynner jeg her på begynnelsen av omgangen min. Og så skal jeg strikke hælen fram og tilbake over den ene halvdelen av sokken. Det første jeg gjør, det er å forsikre meg om at jeg har riktig maskeantall på disse to pinnene her, hvor jeg skal strikke hælen. Og jeg vet at jeg skal ha den midterste, eller den første mørke maska i midtstolpen. Her er det mørk, lys, mørk. Jeg skal ha den mørke der i hver ende, så jeg må flytte den maska der. Greit å forsikre seg om sånt nå før en begynner, slik at den ikke strikker hælen over feil antall masker og må rekke opp igjen. Der, da er jeg klar. Har garnet mitt her. Og pinnen. Og så begynner jeg. Nå kaller jeg dette pinne 1 og 2. Så strikker jeg først både pinne 1 og pinne 2 i vanlig glattstrikk. Så da skal jeg bare strikke meg herfra og over pinne 1, pinne 2, og når jeg kommer hit, så kommer jeg tilbake og viser hvordan jeg fortsetter. Men nå først altså strikke både pinne 1 og 2 i vanlig glattstrikk, slik som jeg begynte nå. Kun rette masker. Da har jeg fått strikket ferdig pinne 1 og 2 i glattstrikk. Og så, det neste jeg gjør, det er at jeg snur strikketøyet mitt til vrangsida. Og så skal jeg strikke vrangt tilbake over de samme to pinna. Da tar jeg den første maska løs av. Passer på at jeg får garnet jeg skal strikke med imellom første og andre maske, ikke rundt på utsida. Da blir det senere som sånne små knuter på utsida og langs kanten på hælkappa, og det ønsker jeg ikke, så derfor garnet imellom slik. Så strikker jeg vrangt. Og jeg fortsetter å strikke vrangt tilbake over begge de to pinnene, og til jeg kommer tilbake til begynnelsen, her hvor jeg
startet i sted. Så da fortsetter jeg å strikke vrangt, og kommer tilbake når jeg er tilbake på begynnelsen av omgangen min, og skal vise hvordan jeg gjør den forsterka hælen. Da har jeg fått strikka vrangt tilbake, og da snur jeg til rettsida igjen, og jeg har fått strikka de første to pinnene av hælkappa. Og nå skal jeg begynne å gjøre det som jeg skal for å få til den forsterka hælen. Og da begynner jeg pinne 1 med å ta første maske løs av. Her trenger jeg ikke å tenke på garnet, for det er allerede på riktig side av strikketøyet. Og så strikker jeg en maske. Kan godt hende jeg må stramme litt her på garnet som jeg begynte med hvis det blir løst. Så nå har jeg tatt en maske løs av, jeg har strikket en rett, og så tar jeg neste maske løs av, strikker en rett, en løs av, en rett, en løs av, en rett, og slik fortsetter jeg. Og nå skal jeg vise begge pinna. Jeg må passe på at jeg får med alt garnet her. Grunnen til at jeg ikke begynner å strikke slik allerede på første pinnen, det er fordi at da, når jeg tar en maske løs av, så vil den bli litt strekt. Og hvis jeg gjør det her hvor jeg har strikket mønster, så vil det synes i mønstret. Men hvis jeg strikker to pinner i glattstrikk på selve hælkappa, så er det maskene på hælkappa som vil bli strekt i, og ikke så mye maskene i mønstret. Så da blir det seende jevnere ut. Så det er årsaken til at jeg strikker to pinner før jeg begynner. Og så, når jeg kommer til enden her, så har jeg to mulige scenarier. Og hvilket av dem jeg støter på, kommer an på om jeg har partall eller oddetalls antall masker på hælkappa mi. Her har jeg oddetall, og da vil det skje det at når jeg kommer til slutten av pinne 2, så tar jeg en løs av, og så har jeg to masker igjen. Så strikker jeg den neste, men jeg kan ikke ta denne her løs av, for når jeg snur til vrangsida, så skal jeg jo ta den første maska løs av da også. Det betyr at den maska her vil aldri bli strikka. Så når jeg har oddetalls antall masker, så strikker jeg begge de to siste maskene rett slik. Hvis jeg hadde hatt partall, så ville jeg ha kunnet tatt en løs av og strikka en til slutt. Men det er i hvert fall slik jeg løser det. At hvis det er oddetall, så strikker jeg begge de to siste. Og så snur jeg til vrangsida igjen. Og når jeg skal tilbake, her ser den at jeg har garnet på min side her. Så for å ikke dra garnet rundt på utsida av hælkappa, så tar jeg første maske løs av, sånn at jeg smetter garnet imellom maske 1 og 2. Og så strikker jeg vrangt tilbake. Og nå skal jeg strikke alle maskene. Nå skal jeg ikke ta noen løs av.
Og det jeg gjentar på hele hælkappa, det er når jeg er på rett sida, så tar jeg en løs av, strikker en rett. En løs av, strikker en rett. Helt til jeg kommer til de to siste maskene, da strikker jeg begge hvis jeg har oddetalls antall masker på hælen. Og når jeg kommer på vrangsida, så strikker jeg vrangt hele veien tilbake. Og slik fortsetter jeg helt til hælkappa har den lengden jeg ønsker. Og når han har det, så kommer jeg tilbake og viser hvordan resultatet ser ut. Da har jeg strikket hælkappa ferdig. Og jeg har hele tiden vært konsekvent med å ta den samme maska løs av, strikke samme maske og så videre annenhver gang på alle omgangene mine, eller alle pinna mine. Og da får jeg dette mønstret som ser ut som, ser nesten ut som vrangbord eller sånne riller. Og på vrangsida så ser det slik ut. Her ser det blir et lite garnsprang bak der hvor maska blir tatt løst av. Og denne hælen her vil bli litt tykkere, litt strammere og framstå som litt mer solid. Men så er det på tide å gjøre hælfellinger for å få vende hælen, eller forme hælen. Og da skal jeg vise hvordan jeg gjør det. Jeg finner garnet mitt her. Og da skal jeg strikke meg til litt over midten her. Hvor mange masker jeg nå skal strikke, det kommer litt an på hvilke oppskriften følger, hvor mange masker. Så nå strikker jeg bare det antallet masker jeg skal, og så må en selv sjekke sin egen oppskrift for å vite hvor mange masker en skal strikke. Så første maske løs av. Og nå strikker jeg kun glattstrikk. Nå tar jeg ingen masker løs av her annet enn den første. For nå begynner jeg på den delen av hælen som vi tråkker på når vi har på sokken. Da skal jeg først strikke til jeg er litt forbi midten av hælkappa. Og når jeg har strikket det antallet masker som oppskriften min tilsier, så strikker jeg to masker sammen. Plukker opp to masker i stedet for en, og strikker dem sammen slik. Og så strikker jeg en maske til. Og så snur jeg til vrangsida. Får orden på pinner og garn. Og så tar jeg første maske løs av. Og så skal jeg strikke noen masker tilbake. Og da skal jeg strikke meg så langt tilbake slik at det blir likt på hver side. Og igjen da, antallet masker bruker å stå i oppskriften.
Og så, når jeg kommer til det punktet jeg skar på andre siden, så strikker jeg to masker vrangt sammen. Og litt stramt her. Sånn. Og så strikker jeg en maske til vrangt. Så snur jeg til rett sida igjen. Og ser. Skal vi se her nå. Hvis jeg bare. Skal vi se. Tar en maske. Løs av igjen. Og så skal jeg bare strikke meg inn til midten. Sånn. Nå vil du se her at der hvor jeg strikket to masker sammen rett og vrangt, så er det blitt et glippe mellom maskene her i hver side. Sånn at når jeg nå fortsetter, så trenger jeg ikke å telle masker lenger. Og når jeg kommer fram til gleppet, så plukker jeg opp siste maska før det gleppet og første maska etter, og strikker dem sammen, sånn at jeg lukker det gleppet mellom maskene. Og så strikker jeg en til, før jeg snur igjen, og strikker vrangt tilbake. Første maske løs av, og så skal jeg fortsette å strikke vrangt. Til jeg har igjen en maske før jeg gleppet mellom igjen, sånn. Så plukker jeg opp den siste maska før gleppet og den første etter, og strikker dem vrangt sammen, og deretter en vrang. Og så snur jeg igjen. Og slik fortsetter jeg fram og tilbake, og jeg flytter gleppene lenger og lenger ut, helt til de kommer helt ut her. Og så strikker jeg dem sammen nå. Og når det ikke er igjen noen glepper, da er hælfellingene ferdig. Og når jeg har gjort det, så kommer jeg tilbake og viser resultatet. Da er hælfellingene ferdig. Jeg har fått strikket sammen alle gleppene. Man kan se fellingene skrår utover. Og når du ser her fra siden, så ser han at den har fått den formen han skal ha. Og her på hælkappa er mønstret som gjør hælen litt forsterket og som lager rillene, mens det er vanlig glattstrikk under. Så det var det. Det var den forsterket hælkappa. Tusen takk for at dere så på. Ha det bra!